Vær hilset, køsittere og dere virtuelle streamingverden. Det er meg, Lasse Olsen fra Lovapol igjen. Ja, jeg kan tenke at mange av dere er ruset på løslukta allerede. Siden vi ser denne videoen her, så er tydeligvis ingen av dere som har klart å lage en maskin som klarer å fremskive tiden til 12:01. Derfor må dere se på meg nå. Selv om jeg er delvis skuffet over det her, så er dette en perfekt tidspunkt for å snakke om noen kule funksjoner med iOS 6. Her er min korte, men kjekke liste over iOS-ting. I hvert fall, noen som er kjekke. Ikke alle. Med kart kan du nå få 3D-funksjon i uttalte byer. Du kan nå lage panoramabilder innenfor fotappen. Du kan nå sende melding til personen som ringer deg, som du kan justere i innstillingene. Du kan nå sette på Do Not Disturb, så du ikke får notification over et tidspunkt. Du kan nå tweete fra Notification Center. Når du søker på ting, så viser den folderen den ligger i ved siden av. Du blir ikke kastet ut av App Store når du laster ned en app. Du trenger heller ikke skrive passord når du oppdaterer apps. Hvis du synkroniserer Facebook med iPhone din, så kommer bilder fra Facebook på kontaktene dine. FaceTime funker nå over 3G. Det finnes nå 8 nye bakgrunner for iPhone. Da må jeg dessverre takke for meg, men heldigvis er det snart klart for å kjøpe en ny iPhone 5, så gjør deg klar.